Velkommen! Vi skal i denne videoen se litt nærmere på funksjoner. Funksjoner har vi brukt ganske mye før, men de har vært ferdiglaget. Vi skal i denne videoen lage våre egne funksjoner. Hva er så en funksjon? Jo, tidligere så har vi brukt lyttefunksjoner, og vi har brukt kommandoer. Denne gangen skal vi lage en funksjon som skriver ut en hilsen. Da skriver jeg funksjon, hilsen, og så lager jeg to sånne snirkelparenteser, og inni her kan jeg skrive koden min. Jeg skal skrive ut en hilsen, som er veldig enkel. Hilsenen er hallo, verden, en ganske vanlig måte. Ok. Jeg har laget en funksjon som heter hilsen, og inni her så har jeg en kodelinje, trace, som skriver ut teksten som står mellom parentesene. Trace er jo egentlig bare en ferdiglaget funksjon som skriver ut en tekst for oss. For at denne funksjonen nå skal kjøres, så må jeg kalle den opp ved navnet sitt, nemlig hilsen. Og alt som står inne i den funksjonen nå, kjøres hver gang jeg skriver navnet på funksjonen. La oss prøve. Da ser vi at hallo verden skrives ut i output-vinduet. Fordelen med det her er at hvis man gjentar mye kode, så kan funksjonen være en veldig effektiv måte og unngå å skrive så mye. Så hvis jeg skriver ut denne hilsenen ofte, så kan jeg nå bare skrive navnet på funksjonen, og da kjøres koden her. Så nå vil dette programmet kjøre funksjonen fire ganger, og vi ser den skriver ut hallo verden. Noen ganger kan det være interessant å sende med noen verdier. Så skal jeg lage en ny funksjon som heter legg sammen. Og den funksjonen her skal vi gjøre noe litt spesielt med. Denne skal legge sammen to tall. Og for at vi som brukere skal bestemme hvilke to tall denne funksjonen skal legge sammen, så kan vi sende de med på denne måten her. Skal vi se, tall 2 og int. Ved å så skrive navnene på de variablene vi sender med inni parentesen her, så forteller jeg nå at nå kommer det to tall, nemlig tall 1 av datatypen heltall og tall 2 av datatypen heltall. Og disse kan jeg nå bruke inni funksjonen. Så hvis jeg nå lager en variabel som heter sum, som er lik tall 1 pluss tall 2, og så skriver jeg ut hva summen av disse to tallene er, ved hjelp av trace, så kan jeg nå få en funksjon som har litt flere muligheter. Jeg kaller opp funksjonen legg sammen, og så må jeg sende med to tall. Da sender jeg med tallet 2 og 7 på denne måten her sånn. Det som skjer nå er at akkurat som med trace så sender vi med en parameter som er teksten vi skal skrive ut, eller variablen vi skal skrive ut. I den funksjonen som vi har laget nå, så må vi sende med de tallene som skal legges sammen. Og det gjør vi på denne måten her. Vi skiller med komma, jeg sender med tallet 2, det er tall 1, og jeg sender med tallet 7, det er tall 2. Så her er det rekkefølgen som er viktig. Det første tallet er tall 1, det andre tallet er tall 2. Og så kan jeg bruke disse variablene inni. La oss se hva programmet gjør. Jeg kjører programmet, og vi ser at vi skriver ut summen av 2 og 7, som er 9. For å få det enda tydeligere, så kan jeg kanskje i tracen
inne i funksjonen, skrive litt tekst, summen av tall 1 og tall 2. Er så nå skriver jeg først en tekst, så skriver jeg ut tall 1, så skriver jeg ut en ny tekst, så skriver jeg ut tall 2, og så skriver jeg ut en ny tekst, og så summen. Skal vi se, her fikk vi en liten feilmelding. Skal vi se, hva har vi gjort galt her? Vi må ha med en pluss der, da skal alt være i sin skjønneste orden. Og da ser vi at vi skriver ut summen av 2 og 7 er 9. Det fine med funksjonen også er at nå kan jeg skrive ut flere summer her, og jeg kan velge tallet selv. 4, 9, da vil 4 og 9 legge sammen. Legg sammen 8 189, slik. Sånn. Så vi kjører programmet. Da ser vi at nå har vi ved ganske enkel kode laget en funksjon som legger sammen tall.